Jeg har sett det. Hei. Hei. Du har nys? Ei, jeg er så Du er så fin. Syns du det? Blir du med hjem nå? Kom, da. Ja. Jeg er så veldig rik, og jeg har penger sikkert svære. Derfor går jeg alltid slik med nesen. Hæ? Ja. Hvor var det nå? Hæ? Hvor i all verden, da? Ja. Jeg er så Hva du vil? Jepp. Hæ? Da så jeg det. Da sparket jeg det i ansiktet. Det sparktråkket meg i ansiktet. Da jeg må bæsje meg, ja. Nei! Æsj! Ble. Mamma? Jeg vil til mamma. Ja, men hei. Mamma. Hei. Takk for maten, mamma. Bak. Oi, kylling. Vil du leke? Oi, usj, møkkefugl. Sånn. Er det noen som har lyst på kyllinggryte, eller? Det er chips, klokken slang, ding ding, det var en gang, så kaster vi av! Au. Upsi-daisi. Nei, jeg spiser... Vil du ha tålgjort på huet? Hei. Vil du ha krabbeburger? Jeg vil ha Pokémon-burger! Ok. Takk. Nei, jeg gidder ikke. Hei. Vil du se meg naken? Nei, det vil jeg ikke. Unge dame, da tar jeg med deg til pappa. Nei! Hei. Jeg er en sånn liten jaring, ja. Hei! Gå vekk, din møkkefugl! Da fryser jeg til is. Nå kan du ikke røre deg. Jeg tulla. Klarer ikke å ta meg. Jeg spiser salat, ja. Nom. Jeg vil ha salat. Vil du ha sider? Sider? Æsj! Jeg vil ikke ha sider. Hva? Vil du ikke ha sider? Nei. Jeg tåler ikke sider. Gjør det ikke? Da kan du få vann, da. Tusen takk. Takk for maten. Hæ? Men ja, verden. Jeg arresterer deg. Men hva for noe? Du driver med hjemmebrent. Jeg driver ikke med hjemmebrent. Jo, jeg fant det. Ja. Da er det meg igjen nå. Og nå håper jeg bryr meg om hvem som driver plager meg. Jeg er politimester Bastian og er en vennlig mann. For det synes jeg skal være hvis man kan.
Hvor jeg går omkring og passer på at alle har det bra. Og det synes jeg at alle burde ha. Jeg har laget en kardemommelov som er for byen vår. Og i denne stunden. Det var det jeg skulle si nå. Jeg er så plaset med alle de typene her. Man skal ikke plage andre, man skal være grei og snill. Og for en øyeblikk kan man gjøre hva man vil. Ha det. Se her, jeg har fått en ny Pokémon, jeg. Au, jeg heter Skiv, jeg. Du heter ikke Skiv, jeg, jente. Buh! Jeg klatrer på hodet ditt. Oi, jeg har fått igjen til, jeg. Nei, vil du ha meg også? Ja. Oi, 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 jeg klarer snart ikke å bære flere. Her kommer de tre bæsj nå. Ok, jeg kan ta en til da. Nå begynner det å bli tungt. Jeg klarer snart ikke mer. Hei, hva med meg? Abbe! Jeg tror du fikk for mange Pokémon, jeg. Nå må du ha briller. Nei, jeg vil ikke ha briller. Jo, du skal ha briller. Nå setter jeg den på deg. Jeg kaster dem i do. Kaster dem i do? Nå må du ha briller også. Nei. Hva? Vil du ikke ha briller? Jeg vil ikke ha. Jo, du skal ha. Nei, jeg vil ikke. Krokodil. Kjokke, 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 kjokke. Ja! Hall, jeg er sterke, og jeg er en lortegris. Du er en brun bæsj. Da klorer jeg det. Det var deilig. Åh, klem meg på ryggen. Åh. Litt lavere. Litt lavere. Der. Åh. Skal jeg klo deg i rumpa også? Ja. Æsj, du er jo bæsj der. Jeg selvfølgelig. Jeg har ikke bæsja på meg. Da tørker det i ansiktet. Åh, jeg kvalm. Bleh. Er du fullesjuk, eller? Nå verden gjorde det der. Haha, jeg har en stav. Jeg er ikke redd for å bruke den. Nei, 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 nei. Oi. Og i all verden skjedde her nå. Nei, jeg brenner bålet. Ja, og det er det jeg er. Så nå skal vi ha litt moro. Hver gang jeg kommer, så skal jeg dytte dem unna. Jeg måtte rake. Nei, dumning også. Nå kan du gå inn der. Ja, ja. Wow. Nå kommer jeg og tar deg. Hei. Hva er det for noe? Jeg er jo ikke noe farlig her. Ja, ja. Flakse, flakse, flakse. Vil du flakse med meg? Hei, jeg er ninja. Og jeg kan karate. Å ja, å ja. Jeg er sur, jeg. Vil du bade med meg? Nei, du er møkkete svamp. Da vasker jeg skitten. Da biter jeg deg. Du biter meg. Jeg smaker vondt, jeg. Du mangler en bit. Hæ? Hvor? Der? Jeg må finne biten min. Ja, ja, ja. Æsj, jeg fikk kake på huet. Fikk du kake på huet? Kan vi få den? Det er deres skyld. Ta den kaka. Æsj! Bu! Dårlig opera. Hei, jeg er soppemann. Jeg spiser sopp, jeg. Spiser du sopp? Da spiser jeg den. Nei, ikke gjør det. Halla, hva skjer her da? Er det noe nytt eller? Er det noe nytt? Er det noe nytt? Vil du ha kjeks?
Kan det gå? Au. Nei, du skal ikke gjøre det. Men slutt å plage meg da. Nei, du skal ikke oppføre det. Og du, nå kan du skru av kamera. For nå holder det. Så skru av.